Endelig har vi fått stemmestyrt skriving på norsk, og først ut i Microsoft-verden online-versjonen av Word. Du går inn i online-versjonen av Word, så går du bort til høyre under skillekortet hjem. Der har du nå fått en knapp som heter Dikter. Trykk på pil nedover. Gå nedover til du finner norsk bokmål. Så gjør du deg klar til å skrive. Jeg lager litt større skrift for dere nå. Og så trykker jeg på knappen Dikter. Da spør datamaskinen om den får lov til å bruke mikrofonen på din datamaskin. Og det er du nødt til å gå og trykke tillat på. Hei! Dette er en test på stemmestyrt skriving i den nye online-versjonen av Microsoft Word. Så trykker du på knappen når du er ferdig, og vanskeligere er det faktisk ikke.